Vi står her med daglig leder Astrid Hilde Myrseth I Katapult Life Science. Dere har nå et senter på 1200 kvadratmeter, og vi står nå I et rom hvor det produserer for et norsk biotekselskap som heter Polypure. Hva det dere gjør konkret her? Det vi gjør at vi gjør det mulig for Polypure å lage større kvanta av sine produkter. Polypure jo litt sånn unik I den sammenheng, men de har utviklet en teknologi, og de har laboratorier I Forskningsparken. Ved at de kan komme hit, så kan de skalere det opp. De kan produsere til og med I Norge for verdensmarkedet, faktisk. Så dette jo ting som ikke de fleste vet, at vi faktisk har en biotech-industri I Norge. Men hvordan kan denne vokse og bli stor? Nei, vi mener jo at det at vi nå lager disse generiske fasilitetene som dette her, da, og har generisk oppskaleringskompetanse, regulatorisk kompetanse, gjør at de små selskapene som faktisk begynner å bli en del av, det en knoppskyting I Norge I dette feltet, de kan utvikle seg videre I Norge. De kan få beholde rettighetene til sin egen kunnskap, intellektuelle verdier, og de kan ta det hit til oss, skalere opp, få testet I dyr og mennesker at dette faktisk kan bli et produkt. Og derved så kan, hvis kompetansen generert her, så kan produksjonsbedriftene komme her. Og da kan verdiskapningen skje I Norge, I stedet for at dette noe vi lisensierer ut I tidlig fase. Dette jo en bransje som det lite skrevet om, og mange vet lite om dette, men dere har jo også nå nylig tegnet en avtale med Diatech Monoclonals, som nå kjøper kapasitet hos dere. Kan du fortelle litt mer om det? Ja, nei, det jo kjempemorsomt. Diatech har jo eksistert I flere årtier med antistoffproduksjon som verktøy for laboratorieverktøy, rett og slett. Og så har de også bygd seg opp så de kan lage legemiddel for kliniske studier. Ved at vi nå hadde kapasitet til å ta at de kunne flytte noe av aktivitetene her, så kan de fokusere på å bygge seg opp for å produsere for kliniske studier, og også for godkjennelse på det amerikanske markedet av FDA. Og dette her jo gullkantet kontrakter som ingen har landet I denne bransjen I Norge før. Så det at dere I Katapult Life Science eksisterer, det gjør at vi også kan få da en eksport av disse tjenestene og produktene som dere nå jobber med? Ja, absolutt, og det jo det som poenget. For legemidler og biotekprodukt, det jo høykvalitetsprodukt, høyverdiprodukt, som egner seg ypperlig for produksjon I Norge, og som virkelig allerede per I dag genererer vesentlige eksportinntekter for Norge. Et siste spørsmål, hva skal Norge leve av etter olje? Det kanskje et åpenbart svar på det. Ja, jeg mener I hvert fall at biotek- og legemiddelindustri bør være en av de pilarene som norsk industri virkelig satser på.